Kjære landsmøte, Arbeiderpartiet har gjort Oslo til en etnisk delt by. I Groruddalen flytter den opprinnelige befolkningen ut og ikke-vestlige innvandrere inn. Nordmenn føler seg fremmedgjort i sine egne nabolag, og barna føler seg utilpass i barnehage, skole og fritidsaktiviteter. Ingen politiker bør blande seg borti hvor folk velger å bo. Men hvorfor folk i tusentall velger å flytte, er ikke noe vi politikere kan ignorere. I Groruddalen blir blonde jenter mobbet og farver håret sitt mørkt. Barn blir truet med juling fordi de har salamipølse på brødskiven i matpakken. Gutter med innvandrerbakgrunn truer norske gutter med juling dersom de ikke får mer spilletid på fotballaget. Godteposer til barna ved markering i barnehagen blir gjennomgått på gelatin. Slike poser blir merket med bilder av en gris til skrekk og advarsel. Om kveldene og i helgene stikkes biler i brann og ruter knuses i skolebygninger. Dette er ikke noe den monokulturelle stortingsrepresentanten Tybring-Gjedde finner på. Dette er en del av hverdagen i det flerkulturelle Groruddalen i Oslo. En av de som har bestemt seg for å flytte er Patrick Aaserud. Patrick jobber i en barnehage på Grorud. Det gjør kona hans også. To ressurspersoner. De orker ikke mer av Arbeiderpartiets demografiske eksperiment. Eller som Patrick fortalte meg, det foregår en etnisk og kulturell selvutsletting, og det verste er at vi lar det skje. Den britiske historikeren Toynbee har sagt at en sivilisasjon dør ikke fordi den blir drept, men fordi den begår selvmord. Og det er nettopp det som er i ferd med å skje. Den moderne vestlige sivilisasjonen basert på vitenskap, sekularisme, demokrati, likeverd, likestilling, pluralisme og frihetsverdier gir gradvis etter for krefter som representerer det motsatte. Endringene heies frem av kulturrelativister fra den politiske eliten, akademia og journalister, som igjen er rekruttert fra et ensrettet radikalt miljø. FRP er beskyldt for å være ytterliggående. Et kompromissløst forsvar av våre frihetsverdier er ikke ytterliggående, kjære landsmøte. Det som er ytterliggående er å stadig etter for særkrav som undergraver vår egen kultur og de verdiene vårt land er tuftet på. Og det er både radikalt og ytterliggående. Og det er både radikalt og ytterliggående å føre en innvandringspolitikk som i løpet av noen tiår gjør urbefolkningen til en minoritet i egen hovedstad. I et av George Orwells mange sitater heter det: «Fortiden ble utslettet, utslettingen ble glemt, løgnen ble sannhet. I en tid med universelt bedrageri er det å snakke sant en revolusjonær handling. Og kjære landsmøte, jeg vil fortsette å være revolusjonær.»